Hjertelig velkommen til Monitor E. Denne uken skal det handle om barn og miljøvern. I Dagens Næringsliv forteller den 28 år gamle klima- og miljørådgiveren Maja Diné Sørheim at hun velger et liv uten barn for å redde planeten. Det er egoistisk å få barn, mener Sørheim, fordi flere mennesker betyr mer forbruk og større påkjenning for miljøet. Jeg har jo barn selv, men jeg har ikke noe imot at disse selvfornøyde barnløse folka kan ligge og dra seg til langt ut på ettermiddagen, jeg. At de kan ligge og fise under dyna og lukte på den, og deilig, så deilig fis, søt og god fis, det har ikke jeg noe imot i det hele tatt. Helt uproblematisk for meg, Bjarte. Derfor skal jeg vurdere Sørheims poenger helt nøkternt og objektivt. Hva slags navn er dine egentlig? Det viser seg å være et Apache-indianernavn, noe hun stolt titulerer seg med på Twitter. Som om det gir henne større troverdighet som miljørådgiver. Men kan vi egentlig stole på indianerne når det kommer til miljøspørsmål? I løpet av 2000 år utryddet Maja Diné Sørheims forfedre 85% av alle store pattedyr i Nord-Amerika. Og de hadde helt sikkert greid å utrydde de resterende 15 også, hadde ikke den hvite mann kommet til unnsetning og satt dem i reservater. Så før du begynner å klage på andre, Anura Maja Diné Sørheim, som jeg har researcht meg frem til at du egentlig heter, vil jeg kanskje feie litt for egen dør. Men la oss se bort fra at hun er indianer, selv om det er relevant, og ta Sørheim på ordet. Hvor miljøvennlig er det egentlig å ikke få barn? Hva ville skjedd om europeiske kvinner i snitt bare fikk ett barn hver? Jeg har undersøkt litt, og det finnes to mulige scenarier. Med ett barn hver ville den europeiske befolkningen blitt halvert. Det ville bety færre folk i arbeid, og for å få dekket behovet for arbeidskraft, ville man måtte fylle hullet med ufaglærte asylsøkere. Asylsøkere får som kjent flere barn enn vestlige europeere, og i løpet av en generasjon ville befolkningen vært dobbelt så stor som i dag. Bare mer uopplyst. Så de ville spise mer kjøtt, sykle mindre og kjøre mer bil. Det andre scenarioet er enda verre. Færre barn betyr mindre forbruk, som betyr at småbedrifter må si opp folk, som fører til arbeidsløshet, som fører til enda mindre forbruk, og vipps, så er vi inne i en ny finanskrise. Dette fører til en ny depresjon i Europa, og hva tror du skjer? Jo, nazistene vil komme og gripe makten igjen i Tyskland. Skal vi aldri lære av historien, hva? For tror du nazistene kommer til å være opptatt av miljøvern, Sørheim? Nei, det tror jeg ikke. De er riktig nok ganske gode på befolkningskontroll, så det kan hende at det ikke hadde vært så halvgærent for miljøet likevel. Jeg vil redde verden for alle de andre som også bor her. Noe selvsentrert og antroposentrisk at alt handler om menneske, skriver Sørheim. Tror du de andre artene offrer oss en tanke, Sørheim? Tror du elefanten ikke er elefantosentrisk, eller at beveren ikke er beverosentrisk, at den bare tenker på bever hele tiden? Og er det virkelig vårt problem at dyrene ikke er viljesterke nok til å overleve litt høyere temperaturer? Her skal du få se et klipp fra den koselige naturen din, Maja Diné Sørheim, og se hvordan de elskede dyrene dine egentlig oppfører seg. Det er ikke sånn at når pingviner sier nei, så mener de egentlig ja. Voldtekt og drap, og det er ingen som bryr seg. Er det dette du vil redde? Jeg bare spør, jeg. Retorisk, selvfølgelig. Tusen takk for meg.